På History Channel går det for tiden et program som tar for seg profetien i Johannes' åpenbaring med beskrivelse av endetiden, sett i lys av hva vitenskapen vet om aktuelle og potensielle trusler mot menneskeheten. Nå er det ikke noe nytt at det finnes trusler mot menneskeheten, trusler fra naturen selv, og ikke minst fra mennesket selv. Dels hadde nok Johannes selv opplevd både naturskapt og menneskeskapte trusler, og dels har det til alle tider vært skjert historier om slike trusler, noen reelle og andre oppdiktet, og dels har mennesket nærmest ubegrensede evner til å forestille seg trusler av ulike slag. Derfor er ikke noe oppsiktsvekkende ved Johannes' åpenbaring, og det er ganske søkt å fremsette antagelser om at det er Guds vrede som ligger bak alt det forferdelige som kommer til å skje, og at endetiden er et endelig oppgjør mellom Gud og Satan. Det er forståelig at mange trodde på den slags profetier for et par tusen år siden. Det er utrolig at svært mange synes å gjøre det samme i dag, ikke minst i USA. Der tankekonseptet om en særdeles vred Gud er sterk. En Gud som riktig nok er allmektig, men ikke så allmektig at han har full kontroll på Satan. Overtroen er sterkt levende, også i vår tid, og for mange representerer Johannes' åpenbaring oppskriften på endetidsutviklingen, en utvikling som det ikke finnes gode grunner til å motarbeide, men snarere gode grunner til å gi selvoppfyllende drahjelp. Det er ikke få religiøse i USA som aktivt ønsker å bidra i så måte. Jones planlagte koranbrenning er et element i dette tankemønstret. Det er skremmende.